Han kommer in, jag träffar han. Han kommer glish glish i mig headshot med fucking double barrel, man. Irriterande. Jag tar källaren, bro. Nu är jag skriven där. Irriterande att du hoppar en jävla kroppen för. Och två gånger på rad, jag får faktiskt en halvtimme. Nu har jag någonting bra, så chat med bro. Right, jag bara går och angriper alla, jag driter i mig. Jag orkar inte pissa här. Dör jag så dör jag, jag driter i mig. Vad ser du som du? Ser du människor bara angriper i mig? Alla, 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 ja, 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 ja. Min fitte. Alla, du lägger ju. Alla, jag har fått lägga. Ikke sant? Fjern dere fra meg, valla, koran. Fjern dere fra meg, valla, koran. Gjøtt derfra. Men var det de skjøt på deg, eller? Hæ? Var det deg de skjøt på? Jo. Fordi de skjøt på West. Jeg vet ikke hvem de skjøt på, men de skjøt på West, en av de som var her. Ja, kom da veldig lett, eller? Kom da. Allah! Hvilken farge? Grønn. Åh, ikke bare pamper du. Jeg har en hunting rifle til deg også. Which color? Grønn. I have this. Åh, hva med den her, bro? Har du den her, eller? Hva da? This purple thing. No, I don't even have an AR, my nigga. Ah, bro, det var en AR i... Her, her, her. Snakk om bilen her. Ja, bra, vi kriger da. Jeg har Rift to go, man. Kom da. To sek. Jeg har en deilig kjøp her. Det en SMG her, hvis den er gøy. Det en deilig kjøp. SMG her, hvis den er gøy. Jeg fikk noe gul, men jeg fikk ikke kjøp. Bro, SMG, trenger du? Nei. Man, akkurat nå jeg skal... Jeg tar den der Ja, bare la oss gå da. Ruff to go, man. Kom igjen. Kom. Tiltet. Loot lake, tiltet. Walla, kom tiltet. Ferdig da. Jeg har lyst til å krige litt, det er null kult. Det er det, man. Kom mot gryta, man. Kom mot gryta.
Aha, hva sa jeg? Hva sa jeg? Er det to? Alla. Wallah, hvordan i helvete overlever du det der? Alla, foran, han irriterer meg, altså. Jeg har jakta en kar så lenge nå. Se. Han drar jakt. Du fikk han? Bro, jeg jakta han så mye, bror. Wallah, han kan irritere meg. En til. Vi er ikke ferdig. Her, på meg. Snakkes, da. Vi snakkes. Du var frek, du så deg, da. Den der var veldig frek, ass. Har du bandagesen nå, eller? Jeg har 2 minikjus, ass. Ferdig, da. Jeg kommer til den nå. Ja, jeg merket. Folk kommer. Vær forsiktig. Hva sa jeg? Gidder du gå ut? Hvor er det? Jeg vet ikke, jeg bare hørte glider. Ja, de her skal jeg ha, altså. Bygget det? Jeg har 500 AR-skudd. Åh! Bror, hva er det du driver med? Allah! Ja, jeg ser han. Han der elsker den der, altså. Han elsker. Ja, hører. Fjern den fucking din, Allah, den der drepser her, bra. Det var mye med meg, Allah. Jeg er minis, jeg dropper. Bak deg. Bort. Et eller annet sted blir det, jeg droppet. Ja, men det blir Allah, se på droppen. Jeg ser det. Jeg dropper minis. Ja, hvor er de? Hvem? Mini der. Jeg ble nok av det, jeg drepte begge. Det er flere minis, jeg tenker det blir 9, jeg kommer til deg. Det er bandages lengre bak. Jeg håper denne packen er en chug. Alla. Jeg trenger egen rammer, du får bare 5 minutter. Ja, jeg trenger det. Alla, jeg fikk en gull skar, hva kom. Hører du? Nei. Kom til meg. Ok, bandages her, bror. Kom til meg. Her. Enten her, eller her er det. Hvor mange er det? 1? 2. Ja, ok. Her da. Ja. Hva var det jeg la på meg? Hæ? Han ting var på. Jo, jeg gjør det med. Nummer? Så alle. Åh, jeg ser en skar, bro. Walla, jeg ser en skar. Ja, jeg sa at det kommer på den, bro. Alla, du. Ok, sorry. Jeg vil også være med, men greit. Tretten igjen til butikken. Alla, ja. Slurp. På meg. Åja, ok. På meg. Ja, jeg kommer. Alla. Jeg kan ikke tro det. Han er lite liv. Han er død. Begge to, han er død. Masse loot, kom. Hva trenger du? Her, bror. Du trenger det her. Eller ikke. Eller jo. Også bandages her. Jeg liker hvordan de legger det tært, bror. Jet, alle. Jet.
Hey, hey, hey. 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 Bro, egentlig Tilted er ikke så lute, ass. Tror jeg. Eller det er det. Det er ikke. Det er ikke noe. Har du mye materiale? En del, altså. 800, 100, 100. Jeg har 900. Jeg har 900, 99, 500, 100. Jo, hva ble jeg trenger ikke. Jeg har 700, jeg har med. Hva er det? Jeg trenger ikke, altså. Fått den. Jeg har fått. Hvor er jeg på de kjøpene? Hva sa du? Jeg er på Tetris-spillet. Ja. Er det folk der? Trenger du rockets eller bro? Ja, tre. Ja, 12. Det er maks man kan bære. Ja, maks, jeg vet ikke. Blå tech på meg. Jeg går på. Fuck der. Fortress foran oss. Port of Fort. Det var ikke den lille heller, altså. Hæ? Den her er dum, da. Folk, west. De går opp. Jeg traff han ene. Nydelig. Jeg traff han ene med sniper. Nok av ene. Jeg traff han igjen. Han kan øyne på planen, Fanny. Begge skal dø. Walla. Walla! Idiot, walla, idiot! Morra, puler! Tenk sånne ting irriterer meg. Idioter. For jeg håper han er grrrr. Jeg skulle lage trapp og så bakke, men det gikk ikke. Har du bandet på, eller? Nei, men jeg har mini. Jeg tror de andre har, sikkert. Nope. Nope. Bare mini her, altså. Jeg fikk camp. Glish. Andre også glish. Du trenger bandages, bror. Du trenger bandages, bror. Vi skal slite inn liv resten av kampen du har. Alla! Åh, takk for hjelpen. My bro. Walla. Jeg traff begge to. Han ene, 100. Han andre. Så fann to, tre, en og styrt. Nok av ene. Han har fått rett meg, bror. My bro. Fortsett. Han er fattig, ja. Bror, jeg rister de, ass. Han der var ferdig. Nei, bror. Det der er... Walla, hvis det ikke hadde vært for deg, jeg tror jeg hadde dødd der, ass. Bror, han sitter på deg med sniper og walla. Fy faen, bror. Jeg ser bandages. Mot igjen, da. Bror, det er en igjen. Vær så snill, ass. Fuck litt med han. Jeg har 8 traps. Jeg har 5 traps, og jeg har 3 chillium, da. Hva er det der, jalla? Men vi har ikke så mye liv, da. Pass meg en bandasje.
You like attack, yeah? Allah. Felle. La oss ha felle da. Det er chest her. Ja, det er derfor jeg gikk opp, mann. Jeg ville ta chesten og se om det var noe bandages her. Se der da. Nei, du har 11 kills, eller? Ja, hvor mange har du? To? Ja, to, bro. Jeg har passet deg mange assist. Bare assist. Wow. Mange assist. Skal krive, du har dumme assist. Pass meg i rocket. Pass, pass, pass. Ikke hopp i kopp, han har ikke drept meg. Oh! Hvorfor kan man drepe meg? Ta mitt kamma. Bak oss. Der er han, jeg ser han, jeg ser han. Ja. Jeg bare ødelegger alt av, hva heter det? Han kan ikke bygge han der. Ah, bru. Men la oss bare ødelegge, hva heter det, greia sånn at han er mindre enn 150. Pass på. Nå er han hvit. Den traff ikke! Bare drepp han. Den traff han ikke, da. Kan du traff det? Valla. Bro, chatten min traff han ikke. Jeg så det. Valla, eila meg.